Døden et uunngåelig faktum her I livet. Hver levende sjel skal ha en smak av døden. I kraft av denne guddommelige orden vil folk forlate denne verden der de gjester. Det fardel kifaye, plikt til å vaske, likklede, utføre begravelse, bønn og begrave en avdød muslim. Som en del av denne fardel kifaye-plikten Funeral Solidarity Association UKPA forpliktet til å støtte muslimer som bor I Europa på disse mest smertefulle og stressende dager. Med streng overholdelse av prosedyrer fastsatt av vår religion, følger UKPA nøye de offisielle reglene og begravelsesforskriftene. I tillegg til begravelsesaktiviteter utfører UKPA også en rekke tjenester som inkluderer pasientbesøk og åndelig veiledning, begravelse av ensomme muslimer, besøk til islamske gravsteder og koranresitasjoner og vedlikehold av disse kirkegårdene. UKPA ikke et forsikringsselskap. Snarere det en forening som tar sikte på å bidra til solidariteten blant muslimer. La oss alle huske at alle gamle nok til å dø. Døden skiller ikke mellom unge og gamle, menn og kvinner. Og oppstår I rett tid. Derfor, la oss ikke forlate våre familier og kjære med høye kostnader og kraften av offisielle prosedyrer som kan oppstå under begravelsesforberedelser. La oss ta våre forholdsregler med tidlig medlemskap. La oss være klare for vår siste reise på en måte som passer en muslim. Funeral Solidarity Association UKPA. Vi der for deg på din vanskeligste dag. For ytterligere informasjon, Vennligst kontakt oss eller en av våre representanter.